Nå er vi ved sjøflyhavna, som er vel starten på den kommersielle flytrafikken i Norge. Bygget er for øvrig fredet, det vil si, eller kulturminnet, så det kommer til å bli stående for all tid. Fra sjøflyhavna så skal vi ta dere med på en båttur for å se på bebyggelsen Snarøya, Langodden, Koksa fra sjøsiden. Snarøykilen er jo supert i forhold til båt, da. Så er det veldig mye forskjellig arkitektur. Alt fra skipperhus til hypermoderne funkishus. Du har jo hele spektret. Temmelig nøyaktig 56 år siden. Det var jo hele området her, det var få eneboliger og mye hytter, faktisk. Sommerboliger. Så det har vært en rivende utvikling. Det var jo på landet, dette her. Ja, ordentlig på landet. Snarøya. Her har det jo på en måte alltid vært populært å bo. Langodden var en lengre periode ikke spesielt sexy, på grunn av flyene gikk jo rett over huet på de som bodde der. Ja, husker jeg, da hadde jeg en eiendom på Langodden. Det var jo ikke så populært på grunn av flytrafikken. Men jeg husker jeg hadde visning der, og når flyene tok av, når vinden hadde den retningen at vi tok av ytterst på Langodden, så var det jo umulig å snakke. Da var det å gå inn og vente til flyet hadde tatt av, så kunne man begynne å prate igjen. Eller når de sto i rusegruppa. Ja, det også. Myndighetene ønsker jo å holde fri ferdsel i strandsonen. Og det er jo alltid et spørsmål. Hvor går tomtegrensa, og hvor kan det gå og ikke gå? Og fra gammelt av så heter det vel at tomta går ut til så langt en hest kan bade. Vasse, altså. Den kan bade, kan svømme til Danmark, da. Så hvis du har en stor hest, da, så har du større tomt. Her kommer vi til den nye flyplassen på Fornebu. Den er ikke stor. Bak der så ligger Lilleøyplassen. Kulturhus hvor barn og voksne kan se på blomster og insekter. Og så er det innhegning for kongens kuer. Da er vi i Koksabukta. Her er jo fellesbrygger for de som bor her. Men det er ingen som ligger her med bøyer, sånn som i Snarøykilen. Veldig mange av de som bor her, både den gamle bebyggelsen og de nye, som bruker bukta på en helt annen måte. Og egentlig lagt opp for kajak. Jeg synes egentlig det, de eiendommene som ligger her i Langoddveien, kveldsolen er jo helt suveren her. Og du ser rett over på et naturreservat, det vil aldri komme bebyggelse der. Jeg mener det er blitt indrefileten, ja. Langodden var liksom som bakevja på en måte. Billig og ikke bra. Nå har det blitt kjempefint. Her er det et utrolig flott LNF-område, som veldig mange bruker ute på Storøya. Og mange går dit fra både Langodden og Snarøya. Og så er det på vinteren islagt ut hele området her, så da er det jo valfarting ute på isen her sånn. Nå i vinter så var det jo rene E18 ut på her. Med skjøtteløpere? Ja. Boligene begynte jo å bli bygget etter krigen, og så ble det litt mer i 60-tallet, og så stoppet det litt opp på grunn av flyplassen og utbyggingen av flyplassen. Og etter at flyplassen ble lagt ned, så har det vært en voldsom økning i antall boenheter. Det var jo planlagt en storstilt utbygging på Storøya rundt begynnelsen av 2000-tallet, så man skulle få fart på området. Og i 2008 så fant man ut at byggekosten ble for stor i forhold til hva man faktisk kunne få for leilighetene og husene i området. Så da ble hele skrinlagt. Det var som en spøkelsesby. Helt dødt. Og så har det heldigvis kommet tilbake da, med planer for det ene og det andre. Og Fornebu senter har jo vært der noen år nå og blitt kjempebra. Så holder de på nå med Fornebubanen. Men man var tidlig ute med å legge forholdene til rette for barnefamilier og for et vekstområde med bosetting. Skolene ble etablert, idrettsanleggene, kunstfrossen bane, altså de fasilitetene er blant de beste som er i Norge, vil jeg påstå. Og så når det var på plass, så har man jo satt i gang med en utbygging. Allerede nå så ser man jo at skolekapasiteten begynner å bli sprengt. Ja, så nå bygger de jo Oksnøya skole i tillegg. Det har stadig blitt flere og flere barnefamilier som har flyttet hit. Mange barn som bruker vannet og mulighetene på sjøen i forhold til både bading, men også lære seg å surfe og lære seg vann og båtliv, da. Nå er jo heller ikke utviklingen på området rundt Fornebu ferdig, da. Det skal jo bygge 6000 boliger ekstra. Så det blir jo en ny by i byen. Jeg har jo bodd både på Lagåsen og på Storøya,
og på Langodden. Det er like hyggelig alle steder, men jeg føler det er godt å komme litt unna E18. Og så får du en helt annen nærhet til sjøen. Og igjen, Fornebu S og infrastrukturen som nå legges, gjør jo sitt til at det blir som å ha hytte i byen, da. Så vil jeg jo si at friarealene, sjønærheten og 10 minutter til Oslo sentrum, du har alt som man kunne tenke seg.